Bin klar? Ja. 1, 2, 3. Ah, ich muss nicht. Ah. 1, 2, 3. Hey, I'm sturdy, man. Vem är det vi har här? Alexander Hulk Ludvigsen. Asle Kvamstad. Nej, det är Hulken. Ge mig passordet, strånga Knut. Och bandanan. Hand over the bandana. Eget strånga Knut nu. Ska jag få mig bort i käk? Mjöl! Det var. Ja! Ja! Asch! Kom igen! Och det här var så sent som Adam Schölberg som är ute och polerar. Väldigt bra. Sen dubbel bisats. Och jag ska svima. Det var inte vad fett. Ja. Och gott uttag med goda priser. Du får alltid en god deal på projekten dina hos Carlsen Fritzen, den lokala byggvaruspecialisten. Och prisen den var från 11,90 per löpmeter. Endelig pinse och Europris har allt du trenger till langhelgen. Akkurat nå får du bland annat 4 säcken plantejord hele 160 liter för bara 100 kronor. Och 4 Kom igen! Så bältet har krympet i varmen. Jeg har ikke gått opp, sant? Jo, litt. Nei. Kom igjen, Hulken! Sikkert noen som har vasket det. Eksploder nå. Kom igjen! Ja! To! Nei! Kom igjen! Kom igjen! Ska jag få gunna på lite i banken? Ska ha ett mer lunge till, tror jag. Hur är han? Norges starkaste pressa minus 105. Det går inte, nu är jag satt iväg. Nu snatchar nu. Ja, då måste du ta ner det, Håk. Nej, nu går jag hem, så det är knappt med helt. Nej, det där var väldigt dumt. Men detta, det är ju inte något problem för mig. Helvete! Det är inte en Hollywood... Kom bara inte in till det där, Knut. Det är inte Hollywood-söknare, alltså. Nej. Det är nog en kommentar. Nej, jag ger mig det, alltså. Jag tänker att det är inte någon vits att stå och kämpa igenom detta. Men jag har nog varit här och får beväga mig lite och så. Så... All right.
altså. Jeg tror at du har stått så tett når du var mye mindre. Er du med på hva jeg mener? For nå står du så tett. Sant? Så hvordan skal du klare å få trykk nede da? Du mister det, sant? Og så drar jeg fort fra gulvet for å komme deg opp. Men jeg merker sånn som fronten min, sant? At du beveger meg litt ut for plass til alt. Sånn at alt treffer, sant? Så hvis du skulle hoppet opp på noe nå, så hadde du sikkert ikke stått sånn. Du har antageligvis stått sånn, sant? Det blir en sånn test for å se hvor du utvikler mest power, sant? Det blir mer naturlig enn å stå tett. Men jeg må faen ikke si til dere, Knut, for det er en yrkeshemmelighet. Ikke overstand så mye. Der. Bra. Bare rett opp. Good. Igjen. Ned. Ned. Det er konge, det. Hvordan føles det å være strongman, Knut, i dag? Det føles veldig bra. Skal vi se en dobbelt biceps? Helvete. Hallo. Nå blir det økt nummer to denne helgen. Hva skal du trene i dag? I dag skal jeg... nei, jeg skal trene vikingpress i dag også. Og så blir det powerstairs. Den har ikke sett. Det blir gøy. Skal være ganske tungt, opp mot konkvekt. Så det blir heftig. Og så må jeg avslutte med litt loading. Prøve å komme under 40 skudd. Det er digg. Yes! Dette er også broren min. Det er han som skal stå for mesteparten av filmingen i dag. Og ja. Han heter da Lars-Erik Risholm. Han er veldig god i motocross. Det drev jeg med før, i 5 år, og nå har du drevet med det i 17 år. 17 år. Så jeg gikk til Strongman, han bare fortsatt å kjøre. Så ja. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't. Vikingpressen ferdig. Nå skal jeg gjøre powerstairs. Og som du ser her, så er det en justerbar powerstairs, hvor vi da loader vekta oppå. Så det er ikke et støpt element. Så han blir litt brei, han er litt vanskelig å trene med. Og, ja, det er noe gode sletene på alle, så vi liker det litt sånn røft.
og se om vi får litt snø. Skal enda mer vekk på. Helt sykt. Dette her, det er like mye som Eddie Hall. 160 kilo. Skal løfte berget opp. Ja. Ja! Da oppgraderer jeg powerstelsen til The Mountain. Da skal jeg gå med 180 kilo. Så det blir like mye som Hafto. Nå har de for. Nei!